Han Ola bor her oppe i nord, men egentlig hadde han og familien slått seg til ro i Oslo. Det er jo nesten tabu å si det for en nordlending, men jeg likte Oslo veldig godt. Det var bokhandler der, og det var folk å spille med, og det var kulturtilbud og alt mulig sånn, og du var tørr på føttene og alt mulig sånn. Vi flytta nordover i 84, og det var vel ment at det skulle være midlertidig. Jeg husker at jeg tenkte at jeg hadde ikke lyst egentlig til å flytte på meg. Jeg hadde det veldig bra der jeg var. Men så ble det til at vi ble boende her, og ting har gått seg til, og jeg har fått... Mange begynte å ringe og spørre om jeg kunne komme og synge og gjøre ting som har med kultur og sånne ting som jeg er interessert i. Så nå har vi bodd her i 30 år snart. Den gamle skolestua på Bremnes var det til slutt ingen som hadde bruk for. Den skulle brennes. Men på den skolen hadde faren og bestefaren hans Ola vært elever. Den skolen ville han bevare. Jeg trenger jo et sted å arbeide. Og så spurte han om jeg kunne få lov å overta det, og det sa de bare, vær så god. Skolestua ble dikterstua. Her lages det melodier og skrives tekster. Og her kan gode ideer også bli til tegninger. Det som ofte er at jeg har en idé, og så... strekker den fort opp med en blyant, ikke sant? Og så bryr jeg meg litt om det ligner eller ikke. Det synes jeg ikke er særlig spennende. Men det skal likevel være en slags form i det. Altså, formen er viktig. At det er en slags rytme i tegninga. Og det er klart jeg får det til, altså. Jeg brukte jo litt det motivet på den siste plata mi. Og der tegner jeg også alle sangene. Det er ofte sånn at jeg får et slags bilde når jeg lager en sang. Og det blir ganske fint, synes jeg da. Og her er i går da. Her var det korøvelsen i går. Og da kunne jeg ikke tegne mens de var her, så det måtte jeg jo liksom... Det blir også en sånn tegning etter hukommelsen da. Så her... Vi var jo riktig nok litt flere, men det var ikke plass på det arket der. Og så skriver jeg litt grann om hva som skjedde i går da. Sånn at jeg husker den dagen... kanskje bedre enn om jeg bare hadde tatt et fotografi.